Her har jeg nemlig et aldri så lite skattekart, ja. Og hvis dere to vil ha det, så er det bare å gå av sted. Nei, ikke Hallo, hva får jeg for det? Hvis dere to finner skatten, så bør vel jeg få... Ja, hva tenker dere? Halvparten. Halvparten? Nei, noe så gnient. Litt mer kan jeg vel få. Du får ikke is. Halvparten. Pluss. Halvparten. Halvparten pluss halvparten? Men det blir jo avtale! Ha det bra! Ha det! Hva? Å nei!